droppe container eller skifte? Om det blir container eller skifte? Vi prøver container, ass. Vi gjør det igjen. Sniper og skil. Oi, oi, oi. Eller en sånn der semi-sniper. Ok. Det er nice, den. Skal vi se. Oi, sniper fikk jeg. Ordentlig sniper? Ordentlig sniper. Nice. Ordentlig sniper, ass. Ordentlig? Det er ordentlig sniper. Der er den kiste. Det er mye kister her, ass, faktisk. Det er veldig mye kister her. Under her, den siste også. Den tar jeg. Ah, det var ikke så mye bra her, ass. Legendarisk busk, seriøst, det som... Åh. Ja. Jeg bare sparer meg for den, da. Ja, ass, jeg gir ikke å loot den engang. Taking the loot slot. Jeg tror vi har lootet hele greia. Yes, jeg tror det er også. Da går vi til next spot. Det blir tomato town. Vi rekker faktisk tomato town. Det er vel akkurat da. Ja, det er bra. Jeg hadde jo en runde der jeg hadde sniper. Det var eneste våpen jeg fant da jeg landet på retail row, ikke sant? 7 skudd hadde jeg. Downa 5 stykker med 7 skudd. Det var så kult. Oh shit. Det var sånn der, det var under 20 sekunder også. Det var sånn der folk overalt. Å fy flate. Og så noscope, det er så gøy det. Det er så gøy. Dere har aldri prøvd frøyre. Jeg har sett den som har tatt en trickshot, hvordan jeg har fått en noscope. Ja, som var bare helt syk. Skal vi se. De gikk garantert på dødstep, ass. De gikk sikkert, jeg startet sikkert som møte han, så gikk de inn under der, og så... Ja. Gikk de dødstep. Nei, det er luta det stedet her, tror jeg. Det er luta, ja. Her er det ikke vits å henge. Her var det zero. Zero. Ja, de gikk nok dusty. Eller retail. Nei, det er nok dusty. Ok, da har jeg AR, jeg har pump shotgun, og så har jeg sniper. Det er jo ganske greit. Ok, det er bra. Det er combo. Jeg har det samme. Må jeg få inn noen fete sniper shots nå. What? Everything is looted. Everything is gone. Hard action er dusty, ser jeg. Det er nok dust. Hard action er, ser jeg i hvert fall. Nei. Jeg føler meg trygg, jeg føler meg trygg. Vi har skilt, vi har sniper. Vi har vinden fra nord. Vi har vinden fra nord. Sidekicker fra nord. Det er folk her, garanter. Herlig, de skal med. Kanskje det er sånne Dusty Depot campers. Så er det på taket, ja. Ok, ok, ok. Oh, mine skilt. Trykket, alt trykket, alt trykket. Ei. Thank you. Mer skudd der, og en tactical oppe her også. Tactical, nice. Mange folk, oi, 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 der er det to folk. Hvor er det? Der har jeg to folk. Jeg har dem på 210, cirka, i huset. Å, oh, knocked down! What? 210, så jeg går og blaster inn der. Det er med 10 sekunder, da. Jeg skyttet meg nå, nå tror jeg jeg må på taket fortsatt. Ai, ai, ai! Hvor kommer du derfra? Nei, hvordan krafter man der da? Og så bygger du i... Ja, var det han? Var det han duden? Det var nok han duden, ass. Så det er du der, ja. Whoop! Barsingen. Ok. Åh, men, det var bygd da. Se det her da. Kom da. Åh, det var særlig med dere. Dang. Jeg har ikke noe ammunition. Han er der til venstre, han er der til høyre. Med dere sånn, og... Jeg har ikke ressurser til å rushe, ass. Ikke heller. Og dem stakk. Dem stakk. Da springer jeg videre, ass. Wow! Bak, eller? Det høres som du kom bak, ass. Ja, det er bak. Bare rushe videre. Jeg tror ikke de er her, jeg. Jeg tror jeg stikker. Jeg tror jeg blir ganske greit, ass, når vi kommer opp med sniper. Jeg tror jeg blir ganske så redd da. Jeg må jo bygge sånne galinger. Jeg ser det da. Jeg stikker langt. Hæ? What? Hvor er det de har byttet av dere så? Folk her, ass. Coming. Der er en, der er en, der er en. Åh, det der var draft da. Kom igjen liksom. Ja, nydelig. Nå er den ned. Nice medkit, han har medkit. Herlig. Det er en til der. Jeg ser den. Åh, det er mye loot her, altså. Åh, fy flate, det er mye loot her. Granat launcher, bro. Nice, nice. Let's go.
Ja, de hadde mye ammo da, de gutta her. Wow. Ja, jævlig lite. Nesten ingenting. Har du ikke det? Nesten ingenting, ass. Hva trenger du ammo da? Jeg har 30 skudd liksom på armen min. Ok, jeg har 600. Splitter deg. There you go. Shit, ass. Har du ingen gode materialer, eller? Nei, så låter jeg deg inne. Ja, det går fint. Jeg bare går opp her. Herlig. Det er... Du hadde rocket launcher, var det? Nei, grenade var det. Ja, ja. Okay, jeg har ikke mye skudd igjen, da. Det er så mye... Vi har så mye ressurser og alt. Jeg har ikke så veldig mye... Jeg har ikke noe med skudd rocket launcheren, det er så mye shit. Du har ikke noe skudd med rocket launcheren? Jeg har veldig lite. Jeg kan se om jeg har... Det har jeg ikke, vet du. Ok, ringer nærmest i hvert fall. Der spotter jeg en på south, to sykker. Åh, 105! Den der svei! Så jeg bygger høyre. Ja, der er det med, jeg ser det med. Ja, men drop har bare kommet her nå, så har jeg vært så jævla nydelig. Jeg har vært så perfekt, det. Ja, helt riktig. Jeg bare føler på at når det kommer ned opp nå, så er det en rocket launcher der. Eller en granat, det er jeg sikker på. Hva er du best komfortabel med, AR eller SCAR? Vil du ha SCAR? Jeg føler at det er mye bedre aim enn meg med... Skal vi bytte, liksom? Ja, vi bytter. Ok. Jeg er ikke helt awesome med... Vi er innenfor, ikke? Vi er akkurat innenfor. Jo, vi er innenfor. Stopp nå! Nei da. Nice. Må nesten bevege oss, men så vil vi se. Vi har bra spot til nå. Det er ikke mange igjen, ass. De må liksom bevege seg. Jeg må det. De står sikkert på tuppen eller noe sånt der. Ja, jeg tenker det. Skal vi jo tenke på å bevege oss, eller skal vi... Ja, vi beveger oss. Har liksom ingen ressurser. Det er så jævlig farlig. Ja, masse. Jeg skal se om jeg kan droppe litt wood til deg. Iron. Her er iron. Ja, ah, det er ille. Oi. Nice. Ja, nå er det nærmere oss. Nå... Jeg vil bare vinne der nå. Hva nærmer han nå? Det er 3 teams igjen. Vi bygger... Og der er den! E! Oi! Kom igjen da! Jeg er for flate. Hvor er andre han da? Kom igjen da! Nydelig. Jeg bommer skikkelig. Hvor er andre han? Nei, jeg tok meg! Han er under huset. Der er han da. Der er han nydelig. Herlig. Bygg. Faen, kom igjen da. Bra. Har du medkit? Ok. Jeg har bare bandage og mineskild. Ok, jeg er medkit da. Har du noe mineskild? Nei, jeg er medkit. Ok. Det er medkit, fint. Herlig. Vi må acte fort, ass. Ja, jeg skal bare ta drikken veldig, veldig fort. Kisek, let's go, bro. Ja, rock launcher. Nydelig! Du tror rocker den igjen. Sånn. Den her. Okay. Drit den der liksom da. Okay, bro. Nå skjer det. Det er nå festen skjer. Nå skjer det. Herlig. Ok, vi må bevege oss. Ni av alt der jo. Deilig. Nice. Vi må bare komme oss inn og lage oss base, ass. Ja, vi lager heftig base. En base hver. 146 på sniper nå. Bygger base. Gjør på toppen her, nydelig. Jeg bygger 4 etasjer, ass. Gjør det. Sånn. Skal vi se om jeg ser noen. Jeg har jump... Nei, du har jump pad, du. Jeg er coaster for fireplace først, ass. Ja, det har vært jævlig nice å bære jeg hadde. Men du har rocket den selv, skal jeg prøve rocket riden, eller? Ja, jeg har ikke ammo, ass. Du har ikke ammo? Jeg så det nå. Hvorfor luter jeg deg? Shit, ass. Jeg må prøve å komme over til deg. Vent. Halla. Vi ser. Thanks. Ok, er du klar for rocket ride? Hvordan skal vi gjøre det da? Ok, jeg sier hopp, og så hopper du greit. Vent da. Du trenger ikke å bygge. Jeg skal bare... Sånn. Ok, vi gjør sånn her. Der ja, stå på... Her, og så hopper du. Skal jeg stå her sånn, og så hopper jeg? Så
sier du klar. Bare hopp, bare hopp, bare hopp. En gang til. Klar? Ferdig. Ja. Go. Oh. Ok, en gang til. Hvor skal han da? Hvor skal han da? Vekk. Hvor er det, guttkaren? De er under her, Under? Ja, eller jeg vet da, hvordan skal vi klare deg? Nei, jeg ser den, jeg ser den. Knockdown. Fikk knockdown, bro. Herlig. Jeg bygger. Hvor er han da? Aldri. Der er du. Der er han. Ja! Yeah! Seriøst, Oddfest? jeg skjønte det ikke engang. What? Åh, vi skulle ha rocket right da, siste her. Ja, vi skulle ha gjort det. Åh, det var så jævlig fett. Amen. Damn, nice. Det var endelig, ja. Utrolig fett, og så utrolig artig. Så jeg vil si tusen hjertelag for at du så på videoen her. Ta gjerne legge en tommel opp, ta gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Du får også ta og legge meg til på Snapchat, Instagram og følg Facebook-siden min. Det må du bare ta og gjøre, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen, eller i morgen, forhåpentligvis med en ny video. Alright, ha det bra.